hadde ikke forestilt meg det. Det er som jeg er publikum nå. Det var som en kjærlighetsportal åpnet seg. Det jeg opplever nå, det unner jeg alle å oppleve. Ikke utsett deg. Er du glad i noen, så si det. Hvem vet? Det jeg kjenner nå er kjærlighet. Jeg lærer hva det er å være et menneske. Her er Stavrum og Eikeland, en podcast fra Nettavisen. Velkommen til Stavrum og Eikeland. I dag skal vi snakke med Shabana Rehman. For et halvår siden stod du på scenen på Nettavisens jubileumsfest, så fikk du en knalltøff melding. Hva skjedde? I januar, så 19. januar, så fikk jeg beskjed om at jeg har kreft i bukspyttkjertelen. Jeg trodde jeg hadde magesår, dårlig noen dager, og i det hele tatt, jeg ble lagt inn på akutten 8 om morgenen. 2 timer senere fikk jeg beskjed, jeg var alene da. Og det var ganske direkte. De holdt ikke noe tilbake, liksom. Det er kreft med spredning, og du har ikke mye tid igjen. Men hvordan er livet ditt akkurat nå? De 3 siste månedene har jo jeg vært inn og ut av sykehus, vært med mine nærmeste, og egentlig selv prøvd å prosessere beskjeden. Og forrige uke så følte jeg meg klar for å dele det med flere. Så jeg skjønte at det også nærmer seg slutten av behandlingen Norge kan tilby meg. Og da skjedde det noe veldig, veldig fint. Det var som en kjærlighetsportal åpnet seg. Og akkurat nå, og mye derfor har jeg det veldig bra akkurat nå. Jeg har det. Det kan jeg si. Du er jo en av de tøffeste damene jeg vet om. Du har stått i ekstreme stormer med rak rygg og med tilsynelatende godt humør. Hvordan klarer du å ha godt humør i disse dager? Man er helt nødt til det. Altså et helt liv med mye svart humor hjelper på galgenhumoren. Man er helt nødt til å ha en sånn situasjon. Jeg har trening på det, så det kommer. Det er klart, vi er alle kjempesårbare, særlig i en sånn situasjon. Det må ikke skjules. Det er en veldig sårbarhet å møte en sånn realitet da, rett i ansiktet. Det snur jo opp ned på alt. Det gjør det. Men man må ta en dag av gangen. Det er ikke noe alternativ. Om det er et alternativ, så er det jo å leve som en zombie. Å være død før du er det. Hvorfor skal du det? Så lenge du puster og lever. Så jeg tenker litt sånne ting. Og midt i alt det mørke, da, og det er det som gir lyspunkter. Mm. Men det var jo en brutal beskjed å få, som du fikk for en 2-3 uker siden, at Nå var det ikke mer hjelp å få her i Norge. Ja, den var ganske fatal. Og hva gjør man da? Ikke sant? Jeg kunne fått en runde til med cellegift i 2 måneder. Og da spurte jeg dem, hva vil det gjøre for meg? Og det de sier da er at det vil ikke føre til noen endring. Det vil gi deg livsforlengelse. Hvor mye da, spurte jeg. 2 måneder. Så 2 måneder med cellegift, og det gjør med deg. Og så krabbe deg tilbake til livet og energien i 2 måneder til. Det var ikke verdt det. Så jeg valgte da bort det, og valgte livskvalitet i stedet, i samråd med onkologene, som er kjempeflinke. Det har Ahus også vært. Men det er et faktum. Norske sykehus, eller Ahus, utfører ikke operasjoner på slik kreft. Og de hadde ikke mer tilbud til meg i Norge. Men du sier i Norge, og det er jo et stikkord, fordi at du har en god venninne som har startet en spleis for deg, og du har gode legevenner som har pekt deg i riktig retning. For det er et håp i utlandet. Hva går det ut på? Det
Det er heldigvis håp oppi det hele, selv om diagnosen og prognosen er så dårlig som den er. Det har vært et ønske hos meg å prøve alternativ eller eksperimentell behandling. Da. Og den er først og fremst i utlandet. Jeg har hele tiden vært åpen både for skolemedisinen og det alternativet. Nå som jeg fikk den endelige beskjeden og valget nå er tatt om at behandlingen er avsluttet, at det er kun smertelindring jeg kan få i Norge, så tenker jeg at nå kan jeg på en måte åpne helt opp for det eksperimentelle. Og hvis jeg får mulighet til det, så gjør jeg det. Så det har vært et uttalt ønske hos meg. Så da jeg fikk vite at barndomsvennen min hadde startet denne spleisen, så jeg visste jo ikke helt hva jeg skulle forvente. Jeg visste ikke det. Men responsen var jo helt eventyrlig. Vi snakket sammen før spleisen hadde startet, og bare løpet en dag så var det jo mange 100 000 kroner inne, og du sa at du opplevde på en måte en slags kjærlighetsvegg som møtte deg. Det er mange som er glad i deg, Shabana. Ja, det var det jeg leser da. En ting er alle pengene da, som de ønsker meg for at jeg skal min healing-reise. Mm. Men det de skriver, det rører meg veldig, for det er mennesker fra flere felt jeg har engasjert meg. Mm. Og det er jo som å se livet sitt, da, ikke sant? Det er dyrevenner, det er folk fra kvinnesaksmiljøer, fra integreringsfeltet, fra kunstnermiljøet, så det er veldig fint å se. Det er som å se livet sitt og det livet man har levd, at det har betydd noe. Og særlig dyrevenner da, for de er vant til kampanjer. De kjører fakkeltog mot pels, og nå er det vår venninna vår som har engasjert seg mot dyrene. Det er veldig rørende. Så jeg kjenner en dyp takknemlighet for at spleisen også lar meg møte denne kjærligheten. Og er det ikke litt fint i at, altså du har jo vært en kraftig talsperson for frihet i forhold til religiøse bindinger, og så får du kjærlighet fra på en måte, alle verdens religioner, til og med ateistene. Ja. Det er ateister som skriver, til og med sier at de ber for meg. Så det er skjebnens ironi. Men veldig fint å se at folk fra alle religioner skriver til meg at de ber for meg. Hinduer, muslimer, kristne. Det jeg opplever nå, det unner jeg alle å oppleve. Fordi det er grunnen til at jeg sier at jeg har det så bra akkurat nå. Mm. Fordi bare det er helbreden i seg selv. Mm. I hvert fall for det mentale da. Og jeg unner alle det. Og så tenker jeg at sånn burde vi være mye mer. Mm. Sånn burde vi være hele tiden. Men det er klart at det finnes noe der ute da, som kanskje kan hjelpe. Ja. Men er du bitter på det norske systemet som ikke lar deg altså, betale dette for deg? Jeg har ikke rukket å kjenne på det. Jeg registrerer jo at de har ikke mer å tilby, og jeg registrerer også at ting utenlandske klinikker spør etter sitter langt inne for norske sykehus å utlevere eller undersøkelser å gjennomføre som jeg kunne fått her, som jeg ikke trengte å betale dyrt for å ta på privatklinikker i Norge for å sende ut, ikke sant? Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke det på det stadiet er at de kan i hvert fall i det minste gjøre det, for det tenker jeg at de kunne ha gjort. Samtidig så jeg er blitt godt ivaretatt. Det norske helsevesen kan, det kan de veldig godt. Det følger de opp kjempegodt. Og så kan de ikke mer, enten fordi nyeste forskning ikke har blitt implementert, ikke sant? At det ikke er kommet dit, eller at det rett og slett er forskjellige praksiser, alt jeg må si. Men når det da stopper, så sier de også tydelig fra, hit, men ikke lenger kan vi følge det. Det er, jo, det er tøft, og man tenker jo det er mer som kunne vært gjort. Ja.
Det er jo, jeg synes det er interessant det du har fortalt tidligere, at altså, det er jo all verdens private tilbydere av all verdens behandlingsmetoder, men du har fått hjelp av norske leger som har satt seg inn i de ulike eksperimentative behandlingene, og i hvert fall pekt deg i riktige retninger. Da. Helt riktig. Gode, seriøse klinikker i Tyskland, blant annet, som vi familien min ser på, og som også virker veldig interessant. Det som også skjedde etter at det ble offentlig at jeg var syk, og etter at spleisen begynte, er at vi har ganske mange som har vært rammet av kreft eller pårørende i dette landet her. Og de sender også meldinger nå om hva de gjorde når norsk helsevesen stoppet opp. Mm. Mye av det er det samme som de rådene jeg nå får fra fagfolk. Og det er veldig interessant altså, hva som finnes av veier til helse og helbredelse der ute. Det er ikke lett å holde oversikten. Som alle andre som begynner på en slik reise, er jeg også bekymret for å bli lurt, ikke sant? Jeg har 6 ressurssterke søsken som gjør research, snakker med eksperter. Jeg er i dialog med onkologene her. Det er mye lureri der ute, men det er også mye bra. For eksempel cannabisolje, på sånne faser som jeg er i, er det veldig mange nordmenn som anbefaler. Og forskning som jo også viser. Vi har åpnet opp for at norske leger kan skrive resept på det. Jeg fikk det ikke. Grunnen til, altså, når du har fått en så alvorlig diagnose, så er det vanskelig for å forstå hvorfor ikke du skulle få bruke noe cannabisolje, for å si det rett ut. Hva er liksom den etiske vurderingen bak det? Jeg vet ikke, og jeg har ikke deltatt i diskusjoner om cannabis og legalisering og medisinsk bruk i Norge, så det har vært et ukjent felt, men når jeg nå kjenner det så sterkt på kroppen min, og særlig smertig, så lurer jeg selv også på hva er grunnen. Den grunnen, årsaken jeg fikk, var at de må prøve ut alt annet først, og lenge nok. Og det jeg prøver ut det andre er jo morfin, med de bivirkningene det har. Det er det de... Og klart det hjelper på smertene, men hvis... Ja, så jeg tenker utlandet nå, uansett. Jeg husker jo også cannabis, altså medisinsk cannabis er jo legalisert i veldig mange land i Europa, og de fleste statene i USA nå. Så, så det er jo tydelig at mange medisinsk personell mener jo at det fungerer veldig bra. Jeg håper det, håper det, fordi at... Det er, og at det også kan kanskje stoppe spredningen, ikke sant? Det er ikke bare smertelindring, det er flere ting, og at det ikke er så bivirkninger på den måten. Men det er jo en brutal beskjed å få da, når du, altså, du har jo da fått beskjed, altså, ja, nå må du reise hjem 2 måneder, altså, ja, vi har ikke prøvd alt, nå må vi prøve andre ting før du får det som kanskje. Ja. Det er veldig rart, altså. Du vet, når man er en kreftpasient så, og er på selvliv, så er du så sliten og i smerte. Du har ikke selv krefter og ressurser til å reagere på ting om du hadde da vært i bedre form. Jeg har ikke rukket å tenke etter. Nå deler jeg hva jeg har fått vite. Og jeg er helt ærlig på at jeg har blitt godt ivaretatt, men det er en grunn til at jeg reiser til utlandet. Og når jeg har krefter, så vil jeg se nærmere på det også. Hvis ikke så blir det litt for mange brutale beskjeder etter hverandre å forholde seg til, og da gjør man jo ikke noe annet. Men hva tenker du om, altså, jeg tenker på ditt engasjement for ytringsfrihet og for fri retten til på en måte frihet over sitt eget liv da, som du på en måte har vært i mange kamper rundt. Og så, det er vel få som har fått så mye brutale meldinger som du har fått opp igjennom, og så plutselig så opplever du at veldig mange er egentlig veldig snille på bunnen. Hva er det som gjør at ikke vi tar det frem i hverdagen? Jeg tror veldig mange mennesker som er der i livet, hvor jeg er akkurat nå, da, vil si det samme, at ikke utsette. Er du glad i noen, så si det. Fortell det, del det med hverandre. Omgi hverandre med kjærlighet. Og det er det jeg kjenner nå, at det er bare kjærlighet. Enten det er smerte, da må jeg gi meg selv kjærlighet. Det er den kjærligheten fra familien og nærmeste, og så er det den jeg møter nå.
fra flere miljøer. Det er det som teller. Det er ingenting annet som betyr noe. Om jeg skal til utlandet, kommer meg til utlandet eller ikke, hvem vet? Det jeg kjenner nå er kjærlighet. Men har du fått, litt banalt spørsmål, men har du fått mer tro på det gode i folk etter det du har opplevd? Eller har du alltid tro på det gode i folk? Jeg har alltid trott på det gode i folk, ellers hadde ikke jeg holdt ut i 25 år i norsk offentlighet. Du hadde ikke fiksa det. Det har Gunnar også. Ikke sant? Og at jeg ser det nå, er jo et bevis på at jeg hadde rett. Jeg hadde jo rett. Jeg fikk se det før jeg dammer. Det er en av de heldige. Men visste du at du var så godt likt hos så mange? Jeg har jo møtt publikum gjennom alle årene. Jeg har jo trålet pubber og barer og vært på de fleste konsert. Jeg har møtt det norske folk. Og jeg har jo opptrådt for dem og gitt det at jeg får tilbake nå. Jeg hadde ikke forestilt meg det. Det er som jeg er publikum nå. Og så får jeg gavene de har. Det er veldig fint. For du møter jo nå folk du har møtt opp gjennom fra pubber og lokaler rundt om i hele Norge som har sterke forbindelser til deg. Og minner. Masse minner. Det er veldig fint. Jeg gjør det. Du dukker opp fra kriker og kroker. Og alle heier på deg akkurat nå. Det gjør jeg. Fortell historien rundt disse dyrevennene som du nevnte selv. Hva er bakgrunnen for at de er så store fans? Det er ikke det at de er fans, men dyrevenner er det er bare det søteste, fordi dyrevernbevegelsen er de som kan og har forstått det med at for å inkludere flere inn i ikkevoldsarbeid da, i empatisirkelen vår, så må man jo kjempe mot myndigheter, lover, byråkrati, politikere, Stortinget, de kan kampanjer, de kan å bry seg for de som ikke kan kjempe for seg selv. Og så har de også hjerte, ekte hjertevarme for alle som på fritiden med overskudd med det lille de har stilt opp i kampanje etter kampanje. Redd den bikkja, eller lag dette kattehuset, eller fakkeltog mot pels, eller få dyrepoliti i Norge, ikke sant? Og hente dette engasjementet, den medfølelsen. Og jeg har stått der, vi har jo stått der sammen i år etter år, og det er det de viser meg nå. Vi er jo dyr, vi jo. Det pleier dyrevernet å glemme noen ganger. Men ja. Har du lært noe om deg selv i den situasjonen du har vært i nå? Hele tiden. Man transformeres hele tiden. Jeg lærer hva det er å være et menneske. Og vi er jo ikke det vi har trodd eller lært opp til. Sånne situasjoner, det knar oss. Elter oss. Åh, velter oss. Ikke bare smerten. Men bare å møte en sånn som river deg opp fra din hverdag, da, så grunnleggende med røttene. Hva gjør du? Hvordan møter du hverdagen? Alt. Så disse spørsmålene møter jeg hver dag. Jeg er jo sånn som alle andre, og jeg skjønner jo at vi alle andre skal videre. Så jeg er ikke i noen unik situasjon heller, men jeg velger å være åpen om det. Jeg gjør det, og så... Det er tøff dame også, det må jeg si. Det er tøffe, takk. Fy fell. Skal det alle sammen? Ja. Men hva nå? Hva skjer nå? Hva nå? Jeg ville gjerne stille opp i denne podcasten også for å takke. Det vil si at det betyr veldig mye, det jeg møter fra alle menneskene. Og jeg har håpet. Jeg kommer ikke til å gi opp. Så frem til jeg har krefter, så reiser jeg. Og venner, støttespillere, det norske folk gir meg en mulighet til å reise nå. Og så, om ikke annet, så vet jeg at veldig mange mennesker ønsker å finne et svar på denne sykdommen. Når ting stopper opp i Norge, hva skjer der ute? Jeg kommer til å være åpen om det. Det er det som skjer nå. I dag fikk jeg vite at 50% av spleisen er dekket. Det
på 5 dager. Så nå ser jeg for meg at det er en mulighet for at jeg reiser. Så da gjør jeg det. Ta med meg heia-gjengens velsignelser. Og så håper jeg på å bringe gode nyheter tilbake til Norge. Du fikk Stavrum og Eikeland, en podcast fra Nettavisen.